Tema død, ensomhet, sykdom, kreft og tilhørighet. Og heldigvis brekkes alvor opp med en god porsjon humor. Rebecca har nemlig skrevet en humoristisk bok om kreft, og det kanskje ikke så vanlig. Dagbladet gir boka Terningkast 5 og skriver følgende. Tross det tunge temaet dette en knapp og vittig bok. Gjennom jeg-personen Nina har Vekselsen laget et skarpt og humoristisk blikk på sykehustilværelsen. Spesielt den terapeutiske virkeligheten med sine mestrings- og motivasjonskurs, velvære og sanserom. Eller skjema hun må fylle ut når hun sitter svimeslått etter behandlingen. Jeg vet ikke hvor jeg skal plassere denne kroppen på en skala fra ingen slapphet til verst tenkelig slapphet, ingen frykt til verst tenkelig frykt, når jeg ikke lenger klarer å huske den friske kroppen jeg skal sammenligne den syke med.